Har du sovet godt i natt? Veldig. Har du vært mye våken da? Ja, mindre enn vanlig, men jeg våkna klokka 3. Når sto du opp i dag? 5:30. Hvordan har morgenen vært så langt? Overraskende rolig og fin. Og hvilket ord har Noelle dilla på om dagen? Mamma. Hva spiser du til frokost? Masse brød og med deilig pålegg. Te eller kaffe? Kaffe. Hvem rydder mest her hjemme? Meg. Hva det beste du kan gjøre for fremtiden til barna dine? Ta miljøbevisste valg, og så kjører vi jo elbil. Er du typen som lager matpakke og legger frem klærne dagen før? Jeg var det ikke før jeg fikk barn, men nå er jeg absolutt det. Hvem bestemmer hva Noelle skal ha på seg? Jeg vil egentlig si at vi velger det begge to, men jeg liker jo best å bestemme det. Da får jeg akkurat som jeg vil. Kan vi se kjøleskapet ditt? Ja, så klart. Og jeg fikk litt prestasjonsangst. Ukeshandler dere? Nei, vi ukeshandler absolutt ikke. Jeg kunne ønske vi gjorde det. Noelle, hvem ligner hun mest på? Jeg tror meg. Hvilke egenskaper har hun fra hvem? Like sosial som pappaen sin, i hvert fall. Er det langt til barnehagen? Nei, det faktisk rett oppi her. Men apropos barnehage, vi må speede opp litt, fordi du skal i barnehagen! Men hvordan kommer dere til barnehagen da? Vi kjører. Hvorfor kjører dere bil? Logistikk, rett og slett, for å få det til å gå opp. Er vogna alltid med i barnehagen? Vogna er alltid med i barnehagen. Hun sover jo fortsatt en liten dupp. Hvilke krav setter du til familiebilen? Sikkerhet, først og fremst. Men som du ser, vi skal bare i barnehagen, og vi har litt greier, så plass. Har farge noe å si? Ja, jeg er veldig glad i rødt da. Og hvordan ser en klassisk uke ut for deg da? Stå opp, levere barnehagen. Jobbe, hente i barnehagen, middag, logistikk. Hvem er du i trafikken? Jeg tror jeg er ganske tålmodig, men målerettet. Hvem er best til å kjøre bil? Meg og Stian. Meg. Og hvordan går det med Noelle i bilen? Endelig så liker hun å kjøre bil, men hvis det er langt å kjøre, så er iPaden redningen. Hva har du i handskerommet? Ja, ikke sant? Her er det standardkittet, drikkeflaske, alltid bleier. Hva kommer du aldri til å velge når du kommer til bil? Jeg kommer aldri til å velge en liten bil. Vi har alt for mye pikk-pakk. Hva liker dere å gjøre sammen om ettermiddagen? Jeg er liksom kosefamilie, så å ligge i senga og se film er veldig hyggelig. Beskriv drømmebilen. Drømmebilen er romslig elbil. Så jeg er veldig fornøyd med MG-ene her i dag. Men du, nå må jeg faktisk stikke. Barnehagen venter. Sayonara!